Jeg har ventet så lenge, fordi det er vanskelig å ta noen bestemmelse når den skal gjelde for flere år. Og nå vil jeg straks fortelle at jeg har bestemt meg i dag for Uvdal stavkirke i Numedal. Kirkemotiv har jeg tett og nær inn på livet, og alle former og farver er så norske, så ulikt alle andre lands kirker og ulikt alt jeg har sett før. Det har vært godt å leve så ganske med meg selv i ensomhet. Jeg hadde lengtet efter det. Men det har ikke bare vært godt. Det er nemlig lidelsesfullt hver dag å tage seg sammen og arbeide i den høyeste spenning under forsøket på at gjøre god kunst. Jeg har nu spist nok så god mat. Hermetisk forloren skilpadde og noe av tørrede epler og risengryn, som hverken var grød eller suppe. Den frister ikke til frotser, men den kan spises. Arbeidet går opp og ned, og jeg ofte svært fortvilet, for veggene ikke i vinkel. Alle linjer skjeve. Og når endelig perspektivet i orden, så kommer all den overdådighet av rosemaling, som jeg enda alldeles ikke vet hvorledes jeg skal behandle. Men det får være det samme, for skjønnere motiv har jeg aldri haft. Jeg har det godt, når unntages at jeg treller og fryser og alene. Det gjør ingenting, for jeg sterk som fjell, sitter 8 timer hver dag i min mørke, kolde kirke. Nå jeg utpint. Med arbeidet det slett ikke godt som jeg ville. Jeg haler mitt opphold ut fra dag til dag for å få et resultat. Der partier av det store bildet som jeg ikke orker at gjennomføre. Mest fordi jeg aldri kan få se motivet og bildet i heldig stilling og belysning samtidig. Jeg har visst dette hele tiden, men dog trodd at energien skulle overvinne alt. Så i går ble bildene innsatt i kassen. Og det slutt.